Hei, hvis du har lyst til å støtte meg, kan du bli med på Patreon. Hvis du har lyst til å se begge tekster samtidig, norsk og engelsk, kan du gå til nettsiden min. Der kan du velge bare norsk eller begge tekster. Der finner du også full transkripsjon. Tusen takk for at du ser på. Håper du liker videoen. Hei og velkommen. Så i dag skal vi snakke litt om penger. Så penger er det vi kan kjøpe ting med. Så hvis du ønsker å kjøpe noe mat eller noe til huset, så må du bruke penger. Så dette er en 200-lapp. 200. Se her. Å. Litt vanskelig å se. 200 kroner. 200 kroner. På 200-lappen, 200-lappen, en seddel, så er det en fisk, en torsk. Så 200-lappen har en torsk på seg. Dette er 100-lappen. Denne er rød, rød farge, og har et skip på seg. Og her står det 100 kroner. 100 kroner. Til sammen er dette 200 og 100. 300 kroner. En til lapp vi har er denne. Det er 50-lapp. 50 kroner. Som du ser, så er 50-lappen grønn. Den er også litt mindre. Skal vi se. Litt mindre enn 200-lappen. På 50-lappen så er det et fyrtårn. Så dette er et fyrtårn. Det er det du kan se langt ute, langs kysten, ved vannet, ved havet. Så ser man fyrtårn. Hvis du kjører båt og stort skip, så kan man se lyset høyt oppe på fyrtårnene. Så disse er sedler, lapper. De er lagd av papir. Dette er papir. De er også lagd av papir. Dette er en mynt. Dette er 20-kroning. Kan man se tallet der? 20 kroner. Så det er 20 kroning.
Dette er 10-kroningen. Den er litt mindre enn 20-kroningen. Begge er kronestykker. Dette er 5-kroningen. Som du ser, den har et hull i seg. Så, hvis vi har en penn, så kan du se at 5-kroningen har et hull i seg. Det er hull i 5-kroningen. Vi har også hull i 1-kroningen. Så dette er 1 krone. Og den har også hull i seg. Så da har vi sett på 20-kroning, 10-kroning, 5-kroning og 1-kroning. 20 kroner, 10 kroner, 5 kroner, 1 krone. Og disse var 50 kroner, 200 kroner og 100 kroner. Nå skal vi se på litt forskjellige ting å kjøpe, så da bytter vi kameravinkel. Dette er pizza. Et pizzastykke. Pizzastykke. Dette er et smørbrød. Smørbrød. Dette er en kopp med kaffe. Kopp. Kaffe. Så dette er en kopp. Man holder koppen, men man kan kjøpe en kaffe. Disse 3 tingene, 1, 2, 3, er i kaféen som vi nå er i. Pizzaen koster 120 kroner. KR. Forkortelsen for kroner. Kroner. KR. 120 kroner. Smørbrødet koster 85 kroner. Kaffen koster 45 kroner. Jeg er litt sulten i dag, så jeg kunne kanskje egentlig tenkt meg pizza. Pizza høres veldig godt ut. Veldig godt. Men de 2 andre høres også veldig godt ut. Men jeg kunne mest tenkt meg pizza. Men hvis jeg
ikke har råd til pizza, så går det fint med smørbrød. Så, la oss sjekke hvor mye penger jeg har. Jeg har 100 kroner. Jeg har 100 kroner. Hvilken av disse tre kan jeg kjøpe da? Jeg hadde mest lyst på pizza, men den koster 120 kroner. Jeg har bare 100. Så jeg kan ikke kjøpe pizza. Jeg har ikke penger nok til å kjøpe pizza. Men jeg har råd til smørbrød. Smørbrød koster 85, og jeg har 100 kroner. Så jeg kan kjøpe smørbrød. Hva med kaffe? Kan jeg kjøpe kaffe? Ja, det kan jeg. For den koster 45 kroner. Så jeg kan også kjøpe meg en kopp med kaffe. Men kan jeg kjøpe begge to? Jeg har 100 kroner. Tror du at jeg kan kjøpe både smørbrød og kaffe? Nei, det kan jeg ikke. For den koster 85 kroner, og den koster 45 kroner. Til sammen så er de 80 pluss 40, 120 pluss 10, 130 kroner. Så, siden jeg har 100 kroner, så har jeg ikke råd. Men, som jeg sa, jeg er litt sulten. Så jeg driver og tenker på, kan jeg kanskje bare kose meg med et smørbrød? Og det har jeg lyst til å velge. Så, jeg kjøper smørbrød. Og da blir jeg kjempeglad og mett. Jeg håper du syns det var litt morsomt å få lære litt om penger i Norge, og det å kjøpe ting. Så da har vi snakket om å kjøpe pizza, smørbrød og kaffe. Vi har også gått litt igjennom penger, sedler, 200, 100, 50, og kronestykker. Jeg håper du syns det har vært morsomt, og så ses vi i neste video. Ha det bra.